Stortinget går da videre til spørsmål 11, men her har vi et problem. Det nemlig et spørsmål fra representanten Elisabeth Aspaker til forsknings- og høyere utdanningsministeren, men som overført til kulturministeren som rette vedkommende. Kulturministeren altså ikke i salen. Og hvis hun rett utenfor, så bør hun snarest komme seg inn. Ellers må vi enten avbryte møtet, eller gå til spørsmål nummer 12 fra Torgeir Trældal, som presidenten synes å se her for et par minutter siden. Da gir presidenten ordet til Elisabeth Aspaker i spørsmål nummer 11, som også overført til kulturministeren som rette vedkommende. Aspaker, vær så god. President. Studentene ved det nye Kunstakademiet i Tromsø opplever nå at de stenges ute fra en etableringsstipendordning som studentene ved kunstutdanningen i Oslo, Bergen og Trondheim har tilgang til. Denne ulikebehandlingen vil gjøre det mindre attraktivt å søke på utdanningen i Tromsø, og kan ikke ha vært Stortingets intensjon ved opprettelsen av kunstutdanningen i Tromsø. Hva vil statsråden gjøre for å sikre likebehandling av kunstfagstudenter i Norge? Statsråd Anniken Huitfeldt, vær så god. Det riktig som representanten sier, at vi har en stipendordning knyttet til ferdigutdannede kunststudenter, som omfatter noen utdanninger og ikke alle. Og det også riktig som representanten sier, at studenter ved kunstutdanningen i Tromsø ikke inkludert i denne ordningen. Det heller ikke slik at de studentene som studerer i utlandet inkludert i denne ordningen. Derfor så vil jeg se på hele denne ordningen før jeg eventuelt inkluderer enkeltstudier, for det vil fortsatt være mange grupper som utestengt fra ordningen. Og det kan være flere alternativer å løse denne utfordringen på. Den ene å bruke antall stipendkroner i dag og spre de bredere ut til samtlige kunstutdanninger. Et annet alternativ også å inkludere studenter som har studert i utlandet. Jeg forstår at det kan oppleves urettferdig for enkeltstudenter å bli utestengt fra denne ordningen, men det også slik at hvis jeg inkluderer studentene i Tromsø, så vil det være andre studenter som vil oppleve det samme. Så jeg ønsker ikke å ta inn en og en gruppe, men i stedet se på ordningen som sådan. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, president. Svaret fra kulturministeren har jeg faktisk hørt før, for jeg stilte et skriftlig spørsmål og fått det svaret. Det var bakgrunnen for at jeg nå stilte et prinsipielt spørsmål til forsknings- og høyere utdanningsministeren. Og jeg stiller meg undrende til at det er kulturministeren som da utpekt til å svare på dette spørsmålet. For dette en prinsipiell sak. Dette handler om likebehandling av utdanninger etablert i Norge. Altså man har i mange tiår kjempet for en kunstutdanning i Tromsø som skulle bli en likeverdig utdanning på linje med utdanningen i Trondheim, Bergen og Oslo. Og så synes jeg kanskje litt søkt at kulturministeren når hun her svarer, viser til at vi har noen studenter i utlandet som kanskje eventuelt også skulle vært inkludert i utdanningen. Nei, dette en prinsipiell sak. Universitetet i Tromsø føler seg bortlurt. Det samme gjør studentene. Så jeg stiller da spørsmål igjen. Altså, mener virkelig regjeringen at vi skal ha A- og B-kunstutdanning i Norge, hvor utdanningen i Tromsø har helt andre rammebetingelser enn de øvrige kunstutdanningene? Statsråd Anniken Huitfeldt, vær så god. President, det ganske mange andre kunststudenter som ikke inkludert i denne ordningen enn de som studenter i Tromsø. Det bachelor i dans ved Universitetet i Stavanger, det Filmskolen på Lillehammer, det bachelorstudie i tradisjonsdans ved NTNU og Ole Bull Akademiet, det Kunsthøgskolen i Oslo i scenografi og skuespill, og det blant annet også Kunsthøgskolen i Nord-Trøndelag. Og jeg ville synes at det ganske arrogant å si at vi nå skal inkludere en gruppe studenter, men nekte å se bort fra at det faktisk mange andre studenter som også står utenfor denne ordningen. Jeg har stor respekt for at Elisabeth Aspaker taler studentene i Tromsø sin sak, og jeg har altså lyttet til de argumentene. Jeg synes det viktig å ha med meg i den videre diskusjonen. Men det heller ikke slik at jeg bør ta stilling til kun én utdanning når jeg tar stilling til hvem som skal få stipend for en kunstutdanning. Elisabeth Aspaker, vær så god. President, siden det da kulturministeren som nå står her og svarer, så har jeg lyst til å følge opp med å spørre da, dette evalueringsarbeidet som satt i gang, og som da har vært på høring, det har vært forskriftsendringer på høring, og det hadde man da, altså det hensikt at man skulle ha ferdigstillet våren 2009. Nå har det ene kullet studenter gått ut i Tromsø, det neste kullet studenter har påbegynt og skal gå ut fra Tromsø.
og fortsatt er det liksom ingen ende på når dette arbeidet skal være ferdig. Så når kan man da forvente at dette evalueringsarbeidet skal være avklart, og når kan man da få vite hva slags rammebetingelser studentene i Tromsø faktisk skal ha for fremtiden? Det er ikke til å legge skjul på at studentene faktisk ser hen til hva slags muligheter de har også stipendmessig i forhold til hvor de søker utdanningen sin. Så dette er et viktig spørsmål å få avklart. Statsråd Anniken Huitfeldt, vær så god. Ja, jeg er enig med representanten at dette er et viktig spørsmål å få avklart. Jeg ønsker å gjøre dette så raskt som mulig, men det er også en del prinsipielle avklaringer knyttet til bl.a. utenlandsstudenter, om vi skal inkludere de i ordningen eller ikke. Men jeg har i hvert fall til hensikt å få avklart dette i forkant av neste søknadsfrist ved opptak til høyere utdanning. Presidenten vil for øvrig oppfordre statsrådene til å være til stede i salen i det øyeblikket som spørsmålet de skal svare på starter. Da går vi videre til spørsmål nummer 12.